Denne episoden av Plussprat er laget med støtte fra vaktmester og eiendomsselskapet Plusstjenester og entreprenør og eiendomsselskapet BRG. Jeg har alltid bedt om tilgivelse. Men jeg har kanskje aldri tilgitt. Og jeg opplevde å ha all den bagasjen. Og da akkurat der så tok lag den bagasjen foran meg. Å løpe ned fjellet sammen med Gud er titlen på en bok som kom ut i 2020. I boken forteller forfatteren om en gudsopplevelse som forandret livet hans totalt. I denne episoden av Plussprat skal vi høre historien om Allan Fassot og om løpeturen på et fjell som ble starten på den nye trosreisen. Jeg møtte Allan Fassot første gang på et TV-opptak i Stavanger for TV 2 i 2003. Han var produsent for teaterstykket Jesus, gutten min, en kritiker hos komedie som fortalte historien om Jesus gjennom øynene til faren Josef. Det er over 20 år siden opptaket, og i mellomtiden har Allan fått 3 barn, utdannet seg til prest, jobbet i kirke, vært foredragsholder og skrevet bøker. I 2019 ble Allan kjent gjennom rikspressen da han sto i spissen for et opprør i St. Peterkirken i Stavanger. Prinsesse Märtha Louise og sjaman Durek var invitert til kirken under sin foredragsturné, men den store motstanden mot arrangementet gjorde at de måtte bytte arena. Det skal ikke handle så mye om hverken sjamanen eller prinsessen, men om barndom og veien tilbake etter å ha forlatt troen. Men vi starter allikevel i 2019 i St. Peterkirken i Stavanger. I mai 2019 skulle prinsesse Märtha Louise og sjaman Durek, hennes kjæreste, har en forestilling i St. Peterkirka. Det gikk du veldig imot og klarte å stanse den, og det ble mediestorm. Sånn at de som ikke hadde hørt om Allan Fassot før, de lurte på, er det en farsott som går over Vestland? Eller en fagott. Hva var det som var så gærent med den forestillingen? Det var at det var markedsført som en religionsdialog, mens vi opplevde det som det var en markedsføring for ny religiøsitet og sjamanisme. Og da startet vi egentlig med å klage til menighetsrådet, hvor jeg hadde sådd i menighetsrådet i den kjerken, og kona mi hadde sådd også i det menighetsrådet. Vi brukte de offisielle kanalene. Hvis det noen skal komme med det åndelige, så mener jeg jo det er kjerken selv som skal komme med det hellige ånd og det var ikke for å trosse myndighetene, for å si det sånt. Det var bare at dette her opplevde Cecilie og meg som veldig galt. Første gang vi klagte, så hadde jeg ikke biskopen gitt så veldig i tankene. Da var det mer menighetsrådet og menigheten jeg tenkte på. Biskopen ble koblet inn senere. Samtidig så var vi overrasket at biskop Annelise hadde sagt ja til dette arrangementet. Jeg prøvde hele veien, og dette skulle ikke handle om en konflikt mellom prinsesse og sjamanen og oss, eller kjerke og oss. Det handlet egentlig veldig om sak hele veien. Fikk du noen tilbakemelding fra prinsessa? Nei. Nei. Men du har fått en tilbakemelding fra biskopen? Nei. Jeg er spent. Det har du fått. Ja. Du får trykke på henne, da snakker hun, vet du. Da snakker Annelise, ja. Ok, ja, vi er på ferie, ser jeg. Hei, Allan. Det er nesten flaut å tenke på hvor lett du hadde kommet deg opp på denne åsen. Nå er jeg svett og gåen. Men det er kjekt å få lov å gi deg en helsing. Når jeg begynte i Petri, så tror jeg du var med på en tur til København sentrum for å se på alternativ bruk av store gamle kjerkebygg. Og når vi skulle bli kulturkjerka i 2008, så var du prosjektleder for kjerkens markering av kulturbyåret. Du var god å jobbe. Så var det en samtale etter det, der vi helt sikkert forsto situasjonen så ulikt at det er vanskelig for meg å rekonstruere hvordan den samtalen gikk. Men da ble det flere år uten at vi hadde kontakt. Så var det rundt 2019, når jeg ble utnevnt til biskop, da besøkte du og Cecilie meg på kontoret og la frem med stort alvor at dere syntes det ble helt feil signal å la prinsesse Märtha Louise og
hennes kjærest bruker Petri kirka. Jeg lyttet og tok det inn, og etter hvert så rettet jeg meg etter det dere la frem. Men jeg har aldri vært særlig god å følge med på Facebook og sånn, så det var mye av stormen rundt det arrangementet som jeg ikke hadde fått med meg. Takk for dere kom og snakket så ærligt. Så var det et tilfeldig møte i St. Olavs gate, en god stund etterpå, der jeg kom til å si du skal ikke bli prest da, Allan. Og det ble et lite dytt i den retningen du har valgt nå. Og jeg er kjempeglad for å ha vært med å dytte deg i en god retning. Så vet jeg at det er mange som er takknemlige for at du vikarierer i kampen. Og du har fått biskopens fullmakt til å utføre alt unntatt vielser i vikariatet, mens Marte har barselpermisjon. Veldig kjekt at du er på det sporet. Lykke til videre, og Gud velsigner tjenesten din. Se det. Det virker som om alt er i orden mellom biskopen og deg. Ja, det er... Hun har jo også døpt for alle våre tre barn. Det har han. Så det er... Det lå ikke i kortene at du skulle bli prest. Dette fantastiske navnet ditt, Allan Fasott, som vi knapt nok klarer å skrive, hvordan uttales det egentlig? Egentlig? Alain Michel Claude Fasott heter jeg egentlig, ja. Hvor har du det fra? Nei, det er jo, Alain er jo, min far var belgisk dypvannsdykker. Min mor og min far valgte et navn som Allan kunne si på norsk, eller og Allan på engelsk, og Alain på fransk. Michel er jo etter min gudfar, Claudine, som min gudmor heter. Fasott er jo familienavnet. Så det er, derfor har det eksotiske navnet, men ikke så eksotiske dialekten. Far som dypvannsdykker, altså du er jo det du kaller et oljebarn. Det var mye penger å hente, men barndommen var ikke lykkelig. Hva vil du si om den? Når jeg snakker om barndommen, så snakker jeg ofte, og så sier jeg at hvis en normale, etablerte familie ser ut som et fint blomsterbed, så er vel jeg liksom løvetannen i fortauskanten. Jeg talte over det i går kveld. Jeg tror jeg gikk på grunnskolen, så gikk jeg på 8 skoler. Jeg flyttet 14 ganger. Både skilsmisse og foreldre som var både fraværende og sånt, men jeg har en veldig god relasjon med min mor i dag. Og det er... Om... Jeg har i hvert fall spurt om... Er det vanskelig for deg å snakke om det, fordi du sårer mor? Ja, det er egentlig det jeg... Det er der jeg ikke har lyst til å gå. Ja. Min mor har... Du stakka eller rømte 12 år gammel via Kristiansand. Hadde tenkt deg til Oslo. Hva rømte du fra? Hvor rømte du fra, og hvem rømte du fra? Nei, da... Du ble stanset av politiet? Jeg ble stanset av politiet i Kristiansand. Jeg hadde ordnet meg både skole og jobb i Oslo som 12-åring. I oppvasken på en restaurant. Jeg kan ikke huske en dag uten alkohol hjemme. Ja. En så urolig oppvekst, så... hvor man ikke vet hvordan neste måned eller neste uke skal være, eller da ønsker man noe fast. Det mest logiske for meg var å stikke av. Du vokste etter hvert, eller bodde i hvert fall en periode hos faren din i Belgia. Kom på katolsk kostskole for gutter. Når jeg hørte det, så tenkte jeg da katastrofen fullkommen. Det var drømmen. Er det sant? Ja. Jeg så en film som heter Dead Poets Society, eller Grip Dagen, tror jeg den heter på norsk, og så spurte min far, kan jeg gå på internatskole? Og han sa ja. Katolsk, gutter, bare gutter. Når jeg sier det, så sier de fleste fra Norge, det er jo den største mareritt av alle. For meg var det en befrielse. Hva? Det er rammer. Å ha rammer i livet, og vite hva som skjer dagen etterpå, hva som er forventet av deg.
at hva tid måltiden er, at om du gjør feil, så er de der i morgen. Og for meg var det var en enorm befrielse. Og det var vel første gangen i mitt liv jeg opplevde trygghet. Men fra røkelse og vivann ja. Til karismatikk i Immekirka. ja. Er det noen mil? Men mellom der er... Ja, det er noen mil. Og det er min kone Cecilie, hun ja. Kommer fra Finnøy, som er både bedehus og kjerke. Og vi traff hverandre 9.9.99 etter klokken 9 på kvelden. Jo, det er fullt mulig. På vår første date så hadde vi... Jeg hadde et spørsmål til henne, hun hadde et spørsmål til meg. Og det var, jeg var så lei av jenter, og alt dette greiene der. Så jeg sa, jeg er på jakt etter en jente jeg skal dele livet med. Det er utgangspunktet på denne daten. Så hvis det er greit for deg, så kan det fortsette. Hvis det ikke, så bare, så er vi ferdige. Så var det greit for hun. Og så stilte hun meg et spørsmål, det er du kristen? Så jeg, ja. Men da er det greit. Da kan vi gå videre. Og da skulle vi finne sånn felles multiplum. Så tok hun og inviterte meg opp i Imi-kirke, og vi husker at gudstjeneste for meg var spisse haster og røkelse og nattverd. Og så tok hun meg opp på Imi-kirke i Berglandsgade, og det var det i slutten av Toronto-bevegelsen, så det var sånn latterbevegelse, og dette var kveldsmøte. Ikke si det. Opp på galleriet der, og der var det jo sånn halvdårlig popmusikk fra scenen. Det var noen sånn flagg som var, det var noen sånn profetiske ord, en grønn bil, husker jeg noen snakket om. Og hendene opp i vær, og så tenkte jeg, disse her folkene er jo spinnhakkegalne. Men jeg hadde egentlig tenkt å få deg med til å presentere Cecilia for meg. Hva var det hun hadde som du ikke hadde? Hun kommer alltid fra Finnøy, hun kommer fra bedehus, hun kommer fra... Det er alt jeg ikke har. Hun har familie som ikke er skilt. Kristen. Stabilitet. Noen vil si kjedelig. Men for folk som har levd i uvisse, så er... Det er trygt. Så hun representerte mye av det som jeg aldri ville ha, aldri hadde hatt, men ønsket å ha. For en av mine største drømmer var en ualminnelig familie, hvis du forstår ikke det. Ja. Bare en familie som sitter og spiser middag og snakker om dagen sin. For meg er det enormt verdifullt. Allan og Cecilie giftet seg i 2001, og familien fikk 3 barn. Troen på Gud ble en viktig bærebjelke i samlivet, og Allan ble mer og mer involvert i kirka der han hadde fått jobb. Han jobbet 80-90 timer i uka, men ble etter hvert så sliten og utbrent at Gud ble mer og mer borte i livet. Dere deler liv. Dere deler tro. Dere deler så mye, så skjer dette bruddet mai 2008, hvor du snur Gud og kirka ryggen, som liksom var dette dere virkelig hadde felles. Hvordan reagerte hun? Hun tørde jo bare å stille det spørsmålet en gang. For hun skjønte jo noe var gårde, og så drev jeg på med mitt, og så, ja, så spurte hun vel, du tror vel litt på Gud? Da svarte jeg nei, men jeg skal holde løftene som vi har lovet hverandre. Og da er det å oppdra barna, kristne. Jeg ba jo fortsatt for ungene, jeg sang jo, kjære Gud, jeg har det godt på senga. Jeg var med på gudstjeneste også når vi skulle ha en 4-årsbok eller noen trosopplæring eller noen sånne ting, men ikke noe mer enn det. Og jeg var jo trofast mot Cecilie.
Men så hun, jeg trodde jo hun skulle reagere litt lettere, at jeg i hvert fall skulle holde mine løfter. Men det gjorde ikke. Hun brast i tårer og føyk opp på loftet, og, ja, og var veldig fortvilet. Men så snakket vi ikke noe særlig mer om det. Hvordan vil du beskrive ditt forhold til Gud i den perioden? I den perioden så var han ikke noe, han var ikke noe relevant. Det var ikke noe, nei, det var bare, det var noe som, jo mer jeg fjernet meg fra Gud, jo mer på en måte følte jeg at jeg ble helbredet eller lykkes med de ting og jeg som jeg ønskte å lykkes med. Og CV-en din er jo rimelig imponerende. Du har skrevet en bok som heter «Å løpe ned fjellet sammen med Gud». Det er jo ikke en sånn åpenbar titel hvor en mann med en gang skjønner «Ja, da vet jeg hva den boka er». altså, jeg vet jo ikke hva, men jeg vet jo at det er en hendelse. Kan du fortelle hva som skjedde? Ja, hva som ligger bak den titelen? Det som ligger bak den titelen, det er jeg. Mens min kone gikk på søndagene til gudstjeneste, så løp jeg i fjellet. Jeg drev noe til ultramaratonløping, det vil si løpeturer på lenger enn 5 mil. Så jeg holdt på å skulle springe Lysefjorden inn, et ultramaraton fra Oanes til Lysebotten, som er 62 kilometer og 2500 høydemeter. Og en søndags morgen, jeg tror jeg var oppe i 6-10 eller noe sånt om morgenen, så på løpeturen min, så var det var en veldig spesiell dag, for det var mye tåke den dagen, uten å lage noen stor mystikk rundt det, det var tåke. Men så kom jeg opp på Bjørndalsfjellet, som er et av de høyeste på den ruta da. Du har ikke vært på toppen før du har tatt på selve verden på toppen, det er da du har vært på toppen og det. Men på venstre siden der, så er det en mann som ville ikke forstyrre denne mannen og hadde ryggen til meg. Det var en reell mann. Det var ikke et syn. Det var ingen drøm. Nei. Det er ikke Jesus. Nei, det er ikke Jesus. Ikke som jeg tror i alle fall. For han har ryggen til, og så har han hendene sånn. Og så synes jeg dette var veldig rart. Men jeg tok i verden uten å forstyrre, og så sprang jeg ned igjen. Og på vei ned igjen så begynte jeg å tenke at hva var det den mannen gjorde der oppe? Så slo det meg at han ba. Så tenkte jeg, for en fin gest, en handling. Det er noe nobelt over det. Det er, man kan sitte i sin egen stue og så folde hendene og be til Gud. Men så er det en som velger å gå opp på toppen av et fjell, og be. Så tenkte jeg da, hva ba han om? Og så tenkte jeg, ok, han ba sikkert for det han så i utsikten. Og derifra så ser du Sandnes, du ser Sola, du ser Stavanger, du ser ganske mye av egentlig hele jærområdet. Og så slo det meg også at han må jo ha bedt for meg. For han har jo hørt meg komme løpende, eller sitt meg løpende, opp denne fjellsiden. Jeg tenkte, så fint at noen har bedt for meg. Og så slo det en annen tenke, det var at jeg er jo på mange fjelltopper, jeg har jo et mål da, så kommer det fjelltopper, men kanskje uten mening. Jeg tenkte, kanskje jeg også kan be litt for folk når jeg er på en fjelltopp. Så tenkte jeg, ja, fint det, tenkte jeg. Men så var det jo bare ett problem da. Det jeg trodde jo ikke på Gud. Hvis han mannen tror så mye at han velger å gå opp der, så kan det være han vet noe jeg ikke vet. Hvis han tror så mye, så kan jeg også ha tillit til at det Gud er sann. Ikke overbevist, ingen, men tillit til. Og så kom jeg på neste fjelltopp, og så prøvde jeg meg på en sånn dårlig bønn. Jeg vet ikke, jeg ber for
det som er der borte og det som er der borte. Jeg vet ikke, det var i hvert fall knotete bønn, kanskje, ja. Og så kom jeg ned på parkeringsplassen etterpå. Så da føler jeg at jeg har Gud med meg. Litt fjern. Litt baki. Ikke en som er påtrengende. Jeg sprang opp alene på fjellet den dagen, men jeg, siden den dagen har Gud vært med meg. Du skriver på side 81. Plutselig kjenner jeg alt som har vært dritt opp igjennom livet mitt. Alle de vonde minnene og hendelsene dukket plutselig opp. Alt fra barndommen og frem til da. Jeg kjenner all smerten og sorgen, all den dårlige selvtilliten, skammen og bagasjen. Foran meg sto alle de som hadde påført meg denne smerten gjennom livet, hver eneste en. Du befinner deg på et møte. Det er en som heter Alex som taler. Og så ser du at du drar på lange, tunge kjettinger. Hva skjer, Allan? Det som skjer er... Jeg har alltid bedt om tilgivelse. Men jeg har kanskje aldri tilgitt. Og jeg opplevde å ha all den bagasjen. Og da akkurat der så tog lag den bagasjen foran meg. Og da opplevde jeg jo at Jesus sto foran meg. Mellom meg, bagasjen og han. Og Jesus. Og så sa jeg bare, vet du hva, jeg tilgir alt. Og så ber jeg Gud, Kristus, ta det. Fjern det. Så opplever han bare sånn, tar et skritt mot meg og bare tar foten sin frem og bare skyver det til sides. Og så gir han meg en klem. Og det som skjer i den klemmen der, er at Gud viser hvor mye han elsker meg. Uansett hva jeg har gjort i livet. Så begynner jeg å diskutere litt med han, så forteller jeg hvorfor han ikke kan elske meg. Men da avbryter han meg. Så sier han, jo, jeg elsker deg. Uansett. Og etter den dagen der, så er livet mitt snudd på hodet. I beste forstand. Mitt syn på andre mennesker forandrer seg. Mitt syn på meg selv forandrer seg. Mitt syn på hva folk har gjort mot meg har forandret seg. Og det jeg ville sagt nå, sånn etterpå, ja, jeg var kristen, men jeg hadde ikke en relasjon til Gud. Og hva som var forskjell, første gang jeg var troende, den andre gang jeg var troende, er at vi har en levende Gud som du kan ha en relasjon til i dag. Ikke nødvendigvis den dagen man dør eller på dødsleiren, sånn. Den relasjonen starter allerede nå. Mange snakker om tro, om at man, ja, da får man det evige liv og sånne ting. Ja, jeg har i hvert fall fått et mye bedre liv nå. Og som Robin Williams sier, I'm not afraid of dying, I just don't want to. Og der er jeg nå, jeg er jo ikke redd for å dø, men jeg har ikke lyst. Den levende Gud kjente jeg ikke da. Men at Gud har beskyttet meg gjennom store deler av livet, det tror jeg, for det er kanskje ikke naturlig med min bakgrunn at jeg sitter her. Det er vakkert. Det er veldig vakkert.
Jeg tenkte du måtte... Hun er ikke veldig glad i å snakke på sånne greier, altså. Og er hun, nei? Nei, hun er jo ikke det. Men hva gjør man ikke for mannen sin? Ja, det er hun. Hun er på Finnøy også, ser jeg. Du ser det? Ja, ja, jeg ser de gamle bedehusbildene bak der. Ja. Hei, Hallan. Jeg har rett og slett dratt til Finnøy for å finne en fredelig plass og ta dette oppdraget. Dette gjør jeg jo for deg, for du vet, jeg er jo ikke så glad i akkurat sånne ting som dette her. Jeg er så takknemlig for å være din sjelevenn og de kona gjennom snart 22 år, og kjent hverandre i snart 24 år. Vi har hatt opp- og nedturer, masse erfaringer, og vi har jo 3 unger i lag, og vi hadde en ganske rimelig travel tid en stund, når vi ventet på 3. mann og fikk han. Og da gikk jo du også på en smell på jobb. Og hvor hardt du hadde det, det har jeg gjerne ikke kjent godt nok etterpå heller, men jeg har skjønt det mer. Det var en veldig tøffe tid for deg, og samtidig så var det en tøffe tid for meg også. For i denne perioden så kom det jo frem da i en diskusjon med det at du rett og slett tok avstand fra Gud. Du ville ikke ha noe med Gud å gjøre. Noe jeg synes var veldig opprivende. Så jeg så at jeg måtte gjøre det. Ta med ungene til kirka og sørge for en kristen oppdragelse litt mer på egen hånd. Og så opplevde jeg at hun mellomste, hun var lei av skolen. Hun ville begynne på en annen plass. Hun ville gå på en kristenskole. Og det merket vi var... Så godt når hun fikk begynne på kristenfriskole, så fikk vi kontakt med et fellesskap i Imi-kirken som eier den skolen. Da kom vi i huskirka, og du var faktisk interessert i å være med, og da skjønte jeg at det var noe på gang. Og i denne tiden så løpte vi i lag, du løpte lengre turer og i fjellet, og du kalte... naturen for din katedral, mens jeg gikk gjerne i kirka. Og så etter hvert ble du med på gudstjenesten også. Og når du begynte å gå på gudstjenesten alene, da skjønte jeg at nå er det noe som skjer. Og så kom du frem og sa at du var kristen og trodde. Og det var så fantastisk. Jeg tror jeg svevde og gjerne svev ennå, men jeg opplevde det så godt at du til slutt fant fred med Gud og tror på han og kjenner på at Jesus er med. Så jeg er så takknemlig for det vi har. Takk, Allan, for alt som jeg deler, og jeg er så glad i deg, eller jeg elsker deg. Så, takk. Det er ikke vits å bytte deg kona når du har... Når du har sånn ikon, når du treffer sånn. Første gang holdt jeg på å si, ja. Så det er, ja. Du, alle. Norske kirke og Norge trenger sånne prester som deg. Du bærer med deg en drøm inn i prestetjenesten som pushet deg i tillegg til biskopen. Jeg håper at du skal få se den drømmen oppfylt. Takk for at du ville være med i Plussprat. Takk for at du ville komme. Og dele din historie. Takk til deg som har sett på. Del det gjerne med flere. Jeg minner om de daglige plussordene. Nytt tema hver uke. Ny tanke inn i det tema hver dag. Inn i et bibelvers. Og så får du med deg velsignelsen. Og takk for at du fortsatt gjør det mulig for oss å lage Plussprat. De kommer utover høsten, cirka hver 14. dag, med nye, fantastiske historier av folk som har en livs- og troshistorie å fortelle. Takk skal dere ha, og Gud velsigne deg. Denne episoden av Plussprat er laget med støtte fra Vaktmester og eiendomsselskapet Plusstjenester og entreprenør og eiendomsselskapet BRG.